Det er 2. desember, og rytmeboksen ruller videre med sine uforutsigbare versjoner av julesanger. Og ja, det er vel sikkert en del som lurer på hva som dukker opp her. Jeg lurer i hvert fall på det, men svaret, det får vi straks. Og svaret er Santa Claus is coming to town. Ja, det var nå bare halve svaret da, for andre halvparten kommer her. Skal vi se om jeg får tak i en rytme for kanskje klare seg. Der var det en som det stod slow rock. Ok, slow rock. Kanskje en vellykket ferd for Santa Claus det. Ja, det var det for i dag, men vi får se hva som dukker opp i morgen. Da ses vi sikkert. Ha det bra så lenge.